Hei alle sammen, velkommen til en ny video her på denne YouTube-kanalen. I går, den 22. mars, da var jeg i Oslo igjen. Det ble ikke noe storhandel denne gangen heller, og jeg var ikke med arbeidskolleger denne gangen heller. Men det er egentlig det jeg foretrekker. Det jeg kjøpte denne gangen, det er det nyeste albumet til Rotting Christ. The Hero Ticks. Jeg vet ikke om jeg uttaler det riktig. Jeg satser på det. Et album av Dark Funeral. Som heter Atera Totus Sanctus. Og den nyeste Halloween-filmen. Se om det ikke ble noe storhandel denne gangen heller, så ser jeg ikke på det som noe ulempe. Det gjør det virkelig ikke. Jeg synes at det kan være greit å ikke handle mye hver gang. Fordi at jeg er veldig glad i variasjon, og det har vært veldig mange ganger at jeg har dratt til Oslo og handlet veldig mye. Men det kan være greit å ikke bare gjøre det også, at jeg da har en lang periode, at jeg da ikke storhandler, at jeg ikke handler mye. Og så kommer det an på hva jeg finner. Den nyeste Halloween-filmen, den kom på Blu-ray og DVD 11. mars, og det var en mandag, og jeg kan dra til Oslo på en mandag, men jeg synes det er greit å dra på fredager. Så og det er det jeg helst foretrekker. Jeg kan dra på en mandag, men jeg hadde egentlig tenkt å prøve å få tak i den nye Halloween-filmen i nærheten av her jeg bor, men det fikk jeg ikke, så da, altså det nærmeste er da, da er det nærmeste Sandvika. Hvis jeg ser bortifra i nærheten av her jeg bor, at jeg da ikke får tak i denne nye Halloween-filmen i nærheten av her jeg bor, da blir det nærmeste Sandvika. Men jeg føler meg mer trygg på å ta bussen til Oslo, for da vet jeg hvor jeg skal gå av, og når jeg skal hjem, så vet jeg hvor jeg skal gå for å ta bussen. At jeg da, altså dit jeg skal gå da, der som bussen går fra. Yes.
Rotting Christ, det et band som jeg har oppdaget nå i senere tid. De kommer til Norge i år. Jeg tror det i juni eller juli. De kommer til Parkteatret i Oslo. Så jeg hadde håpet at jeg skulle få med den konserten. Altså Rotting Christ, ikke sant? Bare det navnet på det bandet, ikke sant? Det jo det står jo for det motsatte av det som jeg har i leiligheten, ikke sant? Jeg har en del religiøse symboler som du helt sikkert har sett. Det garantert. Og da kan man jo lure på det da, at hvis jeg da sier at jeg kristen og har mye religiøse symboler i leiligheten, hvorfor da hører jeg på et sånt band? Jeg da en falsk kristen? Og det kan jo godt hende, men det ikke sånn jeg ser på meg selv. For jeg tenker at jeg går ikke i kirken hver søndag. Jeg må delta i... Jeg skal blant annet på en blomstergudstjeneste i juni. Bare ikke det samme tid som den konserten. Og det synes jeg veldig hyggelig. Og da pleier jeg også fremføre en tekst fra Bibelen, og så har jeg pleier også fremført et selvskrevet dikt. Så det jeg synes det at man kan altså på en måte det litt vanskelig å forklare, for det høres veldig rart ut, ikke sant? Men jeg tenker at selv om jeg prøver å forklare så godt jeg kan, men allikevel, fordi det høres rart ut, ikke sant? En som sier at den kristen, og så hører han på et band som står for det motsatte av kristendommen, som ikke akkurat... snill da, mot kristendommen. Men det betyr jo ikke at jeg går rundt og planlegger å brenne en kirke, ikke sant? Så det er jo ikke sånn. Så det jeg tenker at det er opp til meg selv da. Jeg håper jeg har forklart det godt nok. Ja da, så jeg hører på det, men jeg gjør ikke mer ut av det enn, altså, jeg drar på konsert, jeg har lyst til å dra på den konserten med dem. Men jeg gjør ikke noe mer ut av det, det tror jeg ikke dem gjør heller, annet enn at de har da, at de da spiller denne type musikken. At altså, jeg vet jo ikke alt, ikke sant? Jeg har ikke hørt noe. Men jeg vet jo ikke da. Men jeg går ikke ut ifra at de brenner i kirker og sånn. Men det gjorde jo noen i Mayhem da. Så det jo å dra det alt for langt. Så det... Ja. Ja, det... Jeg kan jo ikke styre hva andre skal gjøre, men jeg vet i hvert fall at jeg selv, jeg gjør ikke noe annet enn å høre på musikken.
Og så går jeg sånn kledd sånn da, ikke sant? Jeg har svettearmbånder og ringer og så caps og kjede da, selv om det et kors da, så det sånn gotisk for det. Men jeg skal få kjøpt et bandkjede eller noe, ja. Så det, ja da. Men altså, jeg mener at jeg går jo ikke og brenner en kirke. Jeg tenker at det er lov å variere da. At at det er lov å være troende. Ikke sant? Men man må ikke gå i kirken hver søndag for det. Man må ikke være opptatt av det hele tiden for det. Jeg kan ikke bestemme hva dere som ser denne videoen skal mene. Men det i hvert fall det jeg mener. At man må ikke være opptatt av det hele tiden. Og jeg har jo disse periodene, ikke sant? At jeg har den perioden at jeg ser på komediefilmer, actionfilmer. Og høre på musikk sånn som Michael Jackson, David Bowie, The Doors, Al Green, Pink Floyd, Elvis Presley, Frank Zappa, Prince. Ja, så det Queen og John Lennon. Og så har jeg da en annen periode, den perioden en annen periode, at jeg da hører på metal og se på skrekkfilmer. Så jeg har forskjellige stiler. Ja. Ja da, så det en veldig hyggelig tur til Oslo i går også. Det var en der som han som har lagd den der tegner, han satt og skrev autografer. En som skrev autografer, som har lagd den tegneserien Lunch. Fordi at jeg så en som satt og skrev autografer, tenkte jeg, hvem er det? Jeg har aldri hørt om han. Og så spurte jeg en av de som jobber på platekompaniet. Og da fikk jeg greie på hvem han er. Så det, men jeg spurte ikke til autograf, for jeg syns ikke det. Altså, det er ikke noe gærent med det, selvfølgelig. Men altså, tegneserier kan jeg godt være interessert i, men altså, han er veldig flink. Så det er ikke noe i veien med han. Det er bare at nei, jeg er ikke så opptatt av akkurat den type tegneserier. Så det. Yes. Takk til dere som ser denne videoen. Ha en fin dag videre. Vi snakkes. Ha det.